hei. The Devil Girls anno 2011. Vil du gjerne sitte mens du gjør det? Divar? Ja, stoler altså hvis du vil ha det. Nei, det blir kastet. Ja, bare si fra. Det, nei, er vi kaldt? Her skal divane ha stol. Stol å sitte på mens de synger, se. Hallo. Så bare fylle opp rommet med en satt av flere folk. Når jeg begynner å spille, skal du egentlig ta headsetet av, sånn at du ikke sjekker for at det for høyt. Og så var volumet, var det greit? Var det greit volum, eller var det høyt, eller kult, eller? Ja, ja. Det er bra. Kult. Da. Trekk i luft før du begynner å synge. Prøv det en gang. Ny prøvelse, Marius. Skåler det. Ja, det var kult. Bra. Var det gøy? Er det fri som viser skyldig? Jeg har jo sånn litt av meg! Kort å ende opp med å bruke mer latter på sangen enn syngen. Skikkelig latter. Musikk